avancert. Var det avancert? Jeg ser lyset, vet du, fra mobilen din, for du har vært og studert filmet, og så fant du det var for mørkt, og det er jo jævla herre. Hæ? Fuck you! Brenn! Og så bare plutselig skrutt seg da, eller? Ja. Nå dataen din litt, da, så jeg får se på det. Lenger, takk. Lenger. Jeg kan ikke, får jo ikke studde lenger. Og så tar du høyre armen din foran skjermen. Det ble vanskelig. Nå så jeg på øya dine begynte å flakke. Faen, hvordan skal jeg fikse det? Josse som ikke mannskitt.